Takk, president. Jeg berømmer også interpellanten for å ta opp dette spørsmålet, for hele omleggingen av sykehusene i Oslo-regionen, som under ett, som vi også var for, skulle gi økt effektivisering uten å gå ut over pasientene i regionen, selvsagt. Men, president, jeg får nesten daglig henvendelser fra borgerne i Akershus, særlig i Follo-regionen, som er bekymret for sykehussituasjonen for befolkningen i den delen av fylket, som jo ble flyttet over første i år. Senest i et brev i forrige uke skriver en borger til meg, og jeg siterer: «Jeg tillater meg som Follo-borger å be deg å arbeide for at denne uverdige situasjonen, PS, som han har beskrevet i sitt brev, blir reversert ved at Aker får anledning til å virke til befolkningens beste i noen flere år, og i hvert fall til Ahus er tilfredsstillende bemannet.» Borgeren har også beskrevet sitt eget møte med sykehuset i en akuttinnleggingsfase, som nå nettopp foregikk, slik, sitat, «Fra akuttmottakets venterom der jeg lå ble pasientene skjøvet videre, og i hele korridoren lå det mer eller mindre syke mennesker nær sagt så langt øyet rakk. En sykepleier sa til meg, selv om de hadde vært dobbelt så mange, så hadde de ikke klart å ta unna sånne køer som var vanlige i rimelig tid.» Sitat slutt. President, heldigvis fortsetter brevskriveren slik, men for ordens skyld, når jeg først kom til behandling, da møtte vi mennesker av en slik kvalitet vi venter i en sånn situasjon. Høyre har i likhet med alle partiene på Stortinget støttet også denne delen av hovedstadsprosessen, nemlig overføringen av pasienter fra noen bydeler i Oslo og Follo fra nedslitte Aker til nye Ahus. Men vi tok i august og oktober 2010 opp spørsmål om overføringen gikk for fort, og om det var tilstrekkelig kapasitet på Ahus til å ta imot alle de nye pasientene. Analyser fra Ahus selv viste betydelig risiko ved overføringen. Ja, president, sammenslåingen i hovedstadsprosessen innebar meget krevende omstillinger for sykehusene i regionen, og bare Ahus fikk jo øket sitt opptaksområde med over 30%. Tillitsvalgte ved Ahus har nå skrevet bekymringsbrev der de påpeker dokumentert overbelegg, et høyt antall korridorpasienter, stor arbeidsbelastning og manglende motivasjon hos de ansatte. De mener det mangler 70-100 sengeplasser ved sykehus på Ahus, og at dette går ut over pasientsikkerheten. Den 20. august 2010 sendte jeg et skriftlig spørsmål til helseministeren om forholdene ved Ahus etter vedtak over overflytting av de 160 000 borgerne til sykehusets opptaksområde, og i sitt svar til meg den 31.8.2010 svarte statsråden, sitat, «I utgangspunktet er det akkurat like mange pasienter som skal ha det samme sykehustilbudet, både før og etter denne overflyttingen. Det betyr at det innenfor hovedstadsområdet skal finnes tilstrekkelig med godt kvalifiserte leger, sykepleiere og annet personell til å ivareta disse pasientene. Det er en klar forutsetning for prosessen, jeg siterer videre, med å overføre et større pasientgrunnlag fra Oslo og Follo, at Ahus har nok medarbeidere på plass til å ivareta pasientene på en god måte. Jeg har sagt klart fra om at ingen pasienter skal flyttes fra et sykehus til et annet, før vi er trygge på at de er sikret et like godt eller bedre helsetilbud. Sitat slutt. Videre sier statsråden i brevet at, sitat, «Helse Sør-Øst har informert meg om at Ahus skal rekruttere noe over 780 nye medarbeidere innenfor somatikken. Av disse er i overkant nå 160 besatt etter førstegangs utlysning, som gikk kun til ansatte ved Oslo Universitetssykehus som skal tilpasse sin bemanning og redusere antall ansatte i tråd med reduksjonen i pasientgrunnlaget.» Hun skrev også at Helse Sør-Øst hadde forsikret om at Oslo Universitetssykehus og Ahus har etablert en tett og god dialog mellom fagmiljøene om ut- og innfasing av pasienter. Sitat slutt. President, det er noe som ikke henger helt på greip, når vi kan lese at prognosene for Oslo Universitetssykehus etter dette peker mot et underskudd på 1 milliard i 2011. Også i Ahus går det mot et underskudd, flere 100 millioners klassen for 2011. Og selv om vi forstår at mange fagfolk nå er på plass og er rekruttert, så spør jeg om kan situasjonen fra januar 2011 bli repetert, når Ahus nå må spare inn flere 100 millioner i 2012, ved at de da vil komme til å måtte si opp fagfolk igjen. Og så helt til slutt, president, Kari Henriksen trenger en ny ordliste. Hun mener at bekymring betyr svartmaling. Hun mener at ønsket om å gjøre ting bedre er å gå baklengs inn i fremtiden. Hun bør få en ny en til jul.